Det har slått meg at i Norge er vi veldig glad i framskrivninger. Jeg tror de aller fleste her har vært på et utalls konferanser der framskrivninger har blitt forelagt. Vi framskriver utdanningsbehov og befolkningsvekst og klimagassutslipp og næringsutvikling. Og en framskrivning, den tegner jo linjen fra fortid og inn i framtiden. Og det betyr at vi sier at vi blir flere mennesker, og hvis vi lever omtrent akkurat sånn som vi gjør nå, og blir litt flere, da blir verden omtrent slik. Alt annet likt. Det er nyttig, men det er ikke nødvendigvis riktig, for hvis det er en ting vi vet, så er det at alt annet sjelden er likt. Og hvor vil vi egentlig? Vi vet at klimautfordringer og eldrebølge krever at vi er et helt annet sted om få år. Klimagassutslippene har økt siden 1990. Vi framskriver transportbehov i dag med utgangspunkt i dagens reisemønster, selv om vi vet at det ikke kommer til å gå. Og så regner vi på kostnadseffektiviteten av hver enkelt elektriske ferge, selv om vi vet at alle ferger om få år må være utslippsfrie. Vi flytter oss litt grann hele tiden, og så vet vi at vi skal være et helt annet sted. Og en av vår tids store utfordringer er kanskje nettopp mangelen på noen konkrete og hårete og langsiktige mål.